Ja, da har vi fått flotte gjester her. Det er nesten slik at dette paret her, de viser seg på denne tiden av året, så nærmer det seg Melodi Grand Prix Junior. Den store konkurransen som er åpningen på høstsesongen i NRKs underholdningstilbud. Hjertelig velkommen, Torkjell og Margrethe. Tusen takk. Hvordan ligger dere an i løypa med planlegging og det hele? Ingenting er klart. Ingenting Nei, er klart. Det kommer til å nærme. Vi tar noen sparken her da. Det er jo selvfølgelig, dette her holder vi på med ganske lenge. Det begynte allerede i februar med å få skaffe finalister med audition og hele pakka. Hvor mange meldte seg på? Hvor mange blir måtte, vurdert? 600 er det ikke det? 600 var det i år. Og så går det gjennom mange utstillinger, og så ender det opp med at 25 stykker kommer på audition. Og der sitter det en jury på 10 profesjonelle mennesker. Så er det 10 stykker som da blir valgt ut, og så begynner da jobben med de 10 finalistene som da kommer med sin egen sang, som skal da produseres. Hvis vi går tilbake til de 600 som melder seg på, hva melder de seg på med? Med, altså, kriteriet, er skal, kriteriet er jo at du skal ha en egen sang som du har skrevet selv. Så det er jo de som skal skinne. Og så ser vi etter da, den lille ekstra stjernefaktoren som vi da tar inn, og så utvikler vi det med dem. Så de får prøvd seg som artist og, og få se dem blomstre på scenen. Hvilken aldersgruppe er det som inviteres? Det er mellom 9 og 16 år. 9 og 16? Mm. Er ikke det litt ungt, egentlig? Ikke i forhold til opplegg som vi har, for det er et veldig pedagogisk opplegg der barna får lov til å skinne, der de får lov til å altså, kjenne på hvordan det er å være artister innenfor ganske trygge rammer. Og så er det ikke noe, det er ikke konkurranse på samme måte, fordi det er, alle sammen er vinnere, de har allerede plukket opp disse 10 finalistene fra 600. Så det er ikke bare gøy. De 10 finalistene som er med oss er gode nok i seg selv, de er unike. Det er de, det som vi viser er... Det er ingen som tar skade av dette her, de 10. Nei, det er det bare moro. Vi viser ikke tårer og noe prosess eller tilbakemelding på TV. Dette her er, det 10 vinnere, rett og slett, som kommer med egen laget låt. Ja, vi skal snart se dem nå, men jeg får tenke på, dere har jo egentlig ikke noen tiende plass. Nei, det har vi ikke. Nei. Det er ingen plassering i det hele tatt, men det er 4 stykker. Og da er vinner. Har en vinner, og det er 4 som kommer til superfinalen. Og så er det 1 vinner, men det er ikke noen plassering eller noen rangering på de andre. Så det går an å si at du har 1 vinner, og så har du 3 på annen plass. Og så har du 6 stykker da, på tredjeplass. Og det er jo typ, med leirskole. De har jo til og med vært på leirskole. Du har vært på leirskole? Ja, så, og hva har du gjort der? Hva har du gjort der? Ja, på leirskolen, så det er det som er hele poenget, for med en gang de kommer med, så skal de da bli kjent med hverandre som mennesker, før de blir kjent med hverandre som artister. Og det er det som er viktig. Så der henger de sammen i 4 dager på leirskole, og blir superkompiser, og har det veldig gøy. Og så lager de, synger de en felles sang, som de lager en musikkvideo på. Så det første tingen de gjør er samarbeid. Samarbeid, ikke konkurrere. Vi skal få se den sangen nå, den heter Verden er vår. Fantastisk flott, her kommer det, det er altså artistene som synger sammen før Melodi Grand Prix Junior-finalen. Ja, vi får klappe litt for den flotte sangen her, så vi får sikkert høre mer til alle disse barna etter hvert. Men hva med deg, Sval? Du vant jo i 2011. 11, ja. Hvor gammel var du da? 12. Da var du 12. Så nå har du fremdeles kunnet du vært med en sånn teoretisk, men, men det er du ikke, men... Nei, jeg tenkte ikke å gjøre det 2 ganger. Jeg tenkte én var nok. Ja, det er jo i holdet med én gruppe. Men det betyr ikke at du har sluttet å synge. Nei, det fortsetter jeg med. Fortell hvordan du jobber, og hva som er planene dine. Nå, det jeg gjør mest, eller det jeg alltid har gjort, er jo bare å skrive sanger. Det er jo det som startet dette, og det er det som er min hobby. Så nå fortsetter jeg å skrive sanger når jeg er på bussen, eller hjemme, eller hva jeg gjør. Skrive sanger på bussen? Ja, om jeg har reist eller noe, så er det fint å skrive tekst og sånn. Men ellers så bare driver jeg med musikken min, og jeg håper fremover å kunne gi ut noe nytt av det jeg skrevet. Ja. Vi skal snart få høre igjen som du har skrevet. Yes. Men er det artist du vil bli altså, etter, det er selvfølgelig etter å ha tenkt deg om? Ja, altså, det er jo det som er drømmen, men jeg tenker det er viktig å ha en plan bak det. En annen ting å gjøre, og så... Kan jeg fortsatt håpe å jobbe for å bli artist, men å ha en plan B, da? Det er smart, jente. Det er lurt. Men for å høre, har du noe råd å gi til årets deltakere? I forhold til hvordan de skal takle denne medieoppmerksomheten og medietrykket, så kan vi høre hva de sier også, men først deg.
da jeg var med så følte jeg I hvert fall at vi bare var med. Altså det som var greia med det var bare at vi jeg møtte utrolig mange fantastiske personer som bare gjorde det samme jeg gjorde da og vi likte vi hadde den samme hobbyen liksom og vi alle sammen likte å skrive sanger. Ja. Så først og fremst var det bare liksom jeg ville mitt råd ville være å bare ta inn øyeblikkene liksom og ta vare på det og skape vennskap med de man der med og så ha det gøy rett og slett. Har du kontakt med de du konkurrerte mot? Jeg har kontakt. Jeg venn med de fleste på Facebook og sånn. Ja. Så man, jeg føler at jeg har kontakt, for jeg får liksom litt av hva de driver med og ja. Følger dem på Instagram og vi snakker med noen av de innimellom. Men også de som har vært med på liksom år senere har jeg også kontakt med, for de har gjort litt mer sånn ja. Konserter og sånn med ettertid. Hvordan, nå skal du gjøre deg klar til å opptre på scenen. Jeg vil spørre, ja. Hva er forskjellen I forhold til for eksempel Idol for barn og Melodi Grand Prix Junior? Idol kan du snakke med dem om. Ja. Dan. Ja. Og så kan vi ta oss av MGP Junior. Jo, nei, jeg vet ikke. Jeg vil mer snakke om at det som... som hun sier at de kjenner hverandre ja. Godt, de blir gode venner, de synger faktisk på hverandres sanger før de går på scenen I Spektrum. Og det de backer hverandre på den de måten. De backer hverandre, og det kommer de til å gjøre nå 30. august. Ja. Hos oss det ikke konkurranse som fokuset, det det med å ha det gøy og ja. Få en opplevelse for livet. Kan ikke vi få høre litt om akkurat dette poenget med når det, hvor det, hvem kan komme? Det Oslo Spektrum, ikke sant? Ja, vet du hva? Oslo Spektrum, 30. Mm. august. Ja. Det tror jeg, ganske fullt. Mm. For det blir solgt ut straks ja, det legges ut. Men det gikk rykter om at man skulle legge ut generalprøven også. Ja, vet du hva? Generalprøven går dagen før. Ja. Og der det også billetter igjen. Så det bare hive seg rundt og komme. Og da får man oppleve en generalprøve som identisk ja. Omtrent med selve finalen da. Veldig bra. Mm. Og da har vi Sval klar på scenen, tror jeg. Det jo litt sånn tøffe veiforhold I dag, så det tar litt lengre tid. Det skal liksom ikke være regn og sånt på disse kontaktpunktene. Så her blåser det litt, men vi koser oss allikevel. Ja, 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 ja. Det strålende, så Sval klar med sangen Tidsfrist. Vær så god.